Fisker Per Steng var så vakker en kar som noen gang satte et garn. Konen var liten og sliten og rar, hun hadde hatt 11 barn. Men alltid forelsket, beundrende, vekk, satt hun og skrøt av sin Per. Per Steng er vel vakker, Per Steng er vel kjekk, og så god som en er når han ler. En gang, det var i kaffekalas, spurte hun alle som en. Spurte til alles bestandige spas, er ikke mannen min pen? Er ikke mannen min vakker og god, sa hun med salige smil. Per Steng satt på tunet og puslet med noe, en kjempe med solbrun profil. Jo da, sa konene alle som en, for noen ting måtte de si. Jo, det er visst, han er inderlig pen, og så godt som en holder seg de. Ja, nikket konen og så på sin mann som satt der og bøtet et garn. Det er ikke mulig å se på han at han har hatt 11 barn.